over her, skjærer opp her, og tar og skjærer opp og ranger den nedover denne. Kort hals er noe du tar det helt, og beholder den sånn her, for det her, det her du må ha noe å skal bakom farme med. Maskinen er beredt. Og nå er det jo, da blir det jo stiftet bakom en plate og satt på en annen plate igjen. Og her er det jo lett å sy her. Så når vi da fortsetter her, så skjer vi ut av hånda med sånn vi er, og løsner ut hånda. Sånn blir det jo. Så det er viktig at det blir skåren denne beintimme. Tar du her fremme, så viser jeg deg når du syr deg opp. Det er jo min spåler. Kom.